Hallo alle sammen, velkommen til nok en episode av Markedspuls. Mitt navn er Mats Johannesen, og jeg er investeringsøkonom i Nordnet, og har, som alltid, med meg min gode kollega Roger. Hei, Roger. Hei, takk for det. Alt bra? Alt bra. Altså, det er en ny uke, men om det er nye muligheter, det vil jo bare... Det er det. Og før vi begynner sendingen, så må jeg, som golfinteressert, gratulere Victor Hovland med Tour Championship-mesterskapet i går. Det er jo fantastisk, og god stemning her på kontoret, vi som er golfinteresserte. Så det er gøy at norske idrettsprofiler gjør det bra. Ja, da, og jeg spiller ikke golf, følger egentlig ikke med på golf, men jeg er vel en sånn standard nordmann når det kommer til det. Vi har jo dratt med på store overskrifter i sportsverdenen. Mm. Så litt om det før vi begynner på agendaen vår, som da er, vi skal snakke litt om statusen i aksjemarkedet, og gjerne da Fed-møtet som var i Jackson Hole i forrige uke, og kanskje komme litt inn på tall også, før vi da skal snakke litt om Kina, som da har kuttet skatten på aksjer for å stimulere til ny handel. Så det kan jo bli også spennende å se ringvirkningen av det. Men hvis vi begynner på Fed-møtet, Roger, så var jo det denne berømte samlingen i Jackson Hole, som de har vært eneste år. Der kom det vel egentlig ikke så veldig mye nytt. Det eneste som kom var at Fed-sjef Jerome Powell var jo fortsatt ganske hauket, altså veldig positivt i rentehevninger, for å bruke det uttrykket. Men sånn markedsmessig ettermøte så ble det vel priset inn en 50-50 sannsynlighet for en ny heving i november, og tilnærmet uendret i september, da, som var da det markedet også så på, altså det samme som markedet trodde før møtet. Og så det som kanskje var mest interessant å se, var vel at det var det man mener med kallet hauket og positivitet, er jo det at han tror at dette kuttet, det rentekuttet, det blir skjøvet lengre ut i tid enn hva kanskje markedet trodde, da. Så det er jo, alt avhenger jo selvfølgelig av inflasjon, arbeidsledighet og så videre, men alt i alt så er det jo et veldig sånn signal på at rentene skal være relativt høye lenge nå, og de ser ingen store tegn til at renten skal kuttes med det første, i hvert fall. Neida, altså hvis vi bare tar og summerer det opp i veldig korte trekk, altså intet nytt er godt nytt. Det kommer ikke noe nytt i talen i forhold til for de som har lest referatene etter de foregående rentemøtene. Det har vært en haukete tone fra Fed i en god stund. Rentekurven har jo kommet et par hakk til opp. Spørsmålet, eller det store spørsmålet, er jo den her istida som er i verden, altså hvor det er geopolitiske spenning, om det kan gi seg. Og om det gjør det, så kanskje kommer vekst nå tilbake, og da slipper vi da en hard landing, at vi heller kan få en myk landing i amerikansk økonomi, som vil være veldig godt nytt, eller som vil være godt nytt for aksjemarkedene. Mm. Samtidig som hvis vi nå skulle få litt lettelse på dette geopolitiske, så kan jo det igjen forsvare til at renten vil stige enda høyere, med tanke på at ting kommer i gang og du får virkelig en økonomisk vekst igjen. Nå ser vi jo avtagende økonomisk vekst, men man ser jo på husholdningene, så begynner jo, det kommer jo shoppetall i dag, vi spiller jo dette inn mandag, det kommer jo shoppetall for juli måned i Norge spesielt, og den er jo overraskende ned, så det er tydelig at økonomi, altså rentehevningene begynner å virke, da. Nå er jo riktig nok rentehevninger på boliglån og så videre ikke så veldig interessant i USA, for der er det stort sett fast rente i forhold til Norge, som stort sett bare har flytende rente. Men det begynner jo å skje ting i verden. Man ser jo det på husholdningsøkonomien, og ikke minst dette med biler og alle sånne type dyre forbruksartikler som begynner å bli kraftig påvirket av lavere kjøpekraft hos befolkningen. Altså, jeg er litt spent på akkurat det med, hvis vi da skulle få den økonomiske veksten, om rentene må fortsette enda høyere opp, eller hva som skjer da. Men det viktige er jo, i det store hele, så er det viktige er jo det om inflasjonen kommer under kontroll, og kan jo som ligger vake der i nærheten av målet på 2%, eller kanskje i overkant av 2%. Det som jeg husker, det savner litt fra disse her Fed-toppene, det er at jeg mener å huske for en 4-5 år tilbake, så sleit jo sentralbankene, eller i hvert fall Fed, med å få renta
eller få inflasjonen opp på 2%. Og da snakket de om at de ville akseptere at renta over en lang periode lå over 2%. Det er jo det han gjør nå. Inflasjonsforventningene de neste 10 årene, de ligger vel på 2,3 eller 2,4. Altså noe i den, altså i den gata der. De forventningene var jo for halvannet år siden, så lå jo inflasjonsforventningene de neste 10 årene i amerikansk økonomi på faktisk 3%, over 3%. Det var da de ene heftige renteøkningene kom, eller perioden med renteøkningen kom. Så pilene går i riktig retning hva angår inflasjonen, som er hovedmålet. Og ledigheten, det er lav ledighet, sant? Så økonomien er relativt robust. Mm. Men det er bare viktig at inflasjonen er under kontroll, og det virker det som at inflasjonen er under kontroll, relativt sett i alle fall. Mm. Og det er positivt. Og det skapes jo nye, det kommer vel også arbeidsledighetstall, og den non-farm payrolls kommer jo også i slutten av uken. Det kommer i slutten av uken, ja, på fredag. Og det er jo selvfølgelig veldig spennende, og der har du jo, de har jo levert på oppsiden, for å bruke det uttrykket en stund nå, med at det har blitt skapt mye mer jobber enn det som har vært forventet. Det er både riktig og ikke riktig, for jeg mener de to foregående månedene, så har det faktisk kommet inn svakere enn ventet, men det er marginalt, tror jeg. Ja, helt riktig, ja. Men altså, det har holdt seg overraskende sterkt over en lang tid nå, altså trenden har vært opp da. Mm. Og da kan vi jo snakke om det vi har pratet om, vært inne på dette her mange ganger, Roger, at hvor mange jobber skal en amerikaner ha? For det er jo, altså, det er ikke nye folk som tar en ny jobb, det er gjerne amerikanere som da tar 2-3 nye jobber. Mm. Og det er jo dessverre sånn i det samfunnet der, at veldig mange har både 2 og 3 jobber, fordi man må rett og slett klare seg å spare penger til college, utdannelse, helseforsikring og alle disse tingene der. Da. Mm. Så det er liksom, hvis man går dypere i de type rapportene, så skjønner man at det er ikke nye mennesker som kommer i jobb, det er amerikanere som da tar på seg flere jobber. Mm. Men uansett så er det sterke jobbtall, og markedet er stramt. Og hva som skjer sånn inflasjonsmessig, som du sier, du var inne på de lange historiske snittene. Det blir spennende å se fremover, og spesielt i forhold til dette med råvarepriser, om det har noen påvirkning, og ikke minst det geopolitiske. Så vi får se, Roger. Vi får se. Mm. Ja, hvis vi går videre da, så tenkte jeg at vi kan snakke litt om, det var du som tipset meg om før vi gikk inn til sendingen her, Roger, at Kina har kuttet skatt på aksjehandel. Kina har da senket dokumentavgiften på aksjehandel for å stimulere til mer handel. Og det er jo et tiltak de har gjort nå for å øke investortilliten, som har vært ganske svak i Kina nå de siste par årene, med mye stengte børser og veldig sånn, kall det ekstrem volatilitet eller ekstreme svingninger da, på basis av ulike politiske vedtak som har blitt gjort og så videre. De stengte jo blant annet ned dette med e-learning og utdannelsesting og sendte mange av disse type Kahoot-selskapene i Kina rett ned i kjelleren fordi det ikke var lov med privat e-læring og sånne ting. Så Det skjer ekstremt mye i Kina, men det som kanskje er mest interessant med dette er jo ved å involvere stadig flere kinesere i aksjemarkedet, om dette da kan replisere i type, en ting er kinesisk rally, men om det kan påvirke den globale etterspørselen etter aksjer, for å si det på den måten, om du får stadig flere velstående kinesere inn i aksjemarkedet som da kan begynne å handle utenlandske aksjer, og om dette vil da gi represalier og ringvirkninger for resten av markedet. Det er jo kanskje det som er mest interessant her. Ja, eller ligger det i alle fall en sånn likviditetskomponent i det hele. Altså, det vil jo skape mer transaksjoner på børs, som er jo da, som gjør at du, som tilliten til finanssystemet eller børssystemet i Kina, det blir, om noe, så blir det et takk bedre. Mm. Og kanskje veldig bra for disse emerging markets forvalterne også, som har hatt tunge tider de siste årene i forhold til de globale aksjefondene. Mm. Så ja, det blir spennende. Jeg tror egentlig det er det vi har i dag, Roger. Ja, jeg tror vi setter strekk der. Mm. Supert. Snakkes vi neste uke. Ha det bra.